I denne sekvensen skal vi se på hvordan en kan si noe om stjernene ut fra lyset stjernene sender ut. Et kontinuerlig spekter er det vi kaller for kvitt lys, og er en sammensetning av lys i alle bølgelengder fra 400 nanometer til 800 nanometer. Som vi ser av spekteret er kvitt lys sett sammen av mange farger. Hva for farger øynene våre oppfatter er avhengig av bølgelengden til det lyset vi ser. Vi har huskeregelen rogbiff, der hver bokstav er den første bokstaven i den aktuelle fargen, sortert fra lengste bølgelengde til korteste bølgelengde. Som vi ser av spekteret, er rødfargen lengst bølgelengde. Den første bokstaven R står altså for rød, og har bølgelengde rundt 800 nanometer. Videre står O for oransje, G for gul, G for grønn, B for blå, I for indigo, og til slutt F for fiolett med en bølgelengde rundt 400 nanometer. Blander vi alle disse, vil vi få kvitt lys. Som vi har sett tidligere, absorberer og emitterer atomlys med visse bølgelengder eller energinivå. Ved å ta i bruk disse egenskapene hos atomer, kan vi ved hjelp av spektra finne ut hva for stoff stjernene er sett sammen av. Vi skal forklare hvordan. Dersom vi lyser gjennom et ukjent stoff med alle bølgelengder, det vil si kvitt lys, kan vi se et absorpsjonsspekter som viser hva for bølgelengder stoffet absorberer. De absorberte bølgelengdene forteller oss hva for bølgelengder som blir absorberte i et stoff. Hvert grunnstoff har et karakteristisk absorpsjonsspekter. Ved å sammenlikne kjente absorpsjonsspekter med et absorpsjonsspekter fra et ukjent stoff, kan vi finne ut hva det ukjente stoffet er sett sammen av. I dette eksempelet er det ukjente stoffet helium. Denne metoden kan vi også bruke til å finne ut hva for stoff jordas atmosfære er sett sammen av. Lyset fra sola går gjennom atmosfæren og lager et absorpsjonsspekter. Dette spekteret viser hva for bølgelengder som er absorbert. Ved hjelp av dette kan en finne ut hva for stoff atmosfæren er sett sammen av. Emisjonsspekter kan vi bruke på tilsvarende måte. Når vi varmer opp et stoff, vil det etter hvert bli eksitert. Da vil stoffet sende ut lys med de karakteristiske bølgelengdene. I stedet for å se på hva for bølgelengder som er absorbert, ser vi nå på hva for bølgelengder som er eksitert. Ved å studere det eksiterte lyset, kan vi avgjøre hva for stoff som sender ut lyset. En viktig skillnad mellom et absorpsjonsspekter og et emisjonsspekter er at i et emisjonsspekter ser vi bare de bølgelengdene stoffet sender ut, vist som de farga stripene på emisjonsspekteret. Emisjonsspekteret er altså det motsatte av absorpsjonsspekteret. Spektra kan fortelle oss om temperaturen til stjernene. I dette eksempelet skal vi bruke sola som utgangspunkt. Sola sender ut kvitt lys som inneholder alle bølgelengdene fra 400 til 800 nanometer. Ved å studere intensiteten til de ulike bølgelengdene kan vi bestemme temperaturen til sola. Spesielle apparat blir brukt for å måle intensiteten ved ulike bølgelengder. Disse apparatene bruker noe av det samme prinsippet som en bruker når en sender lys gjennom et prisme. Prisme splitter det opphavlige lyset opp i ulike bølgelengder. Dette blir gjort ved at prisme sørger for at de ulike bølgelengdene ikke treffer på akkurat samme sted etter at de har passert gjennom det.
Her treffer for eksempel det røde lyset litt over det fiolette. Som et resultat av det kan vi se et lysspekter i alle regnbogen sine farger på andre sida. Apparatet måler deretter intensiteten ved de ulike bølgelengdene, og tegner en graf basert på målingene. Strålinga fra sola er tilnærmet lik det samme som fra en såkalt svart lekam, og grafen som apparatet tegner fra sola vil derfor være tilnærmet lik den som tegnes for en svart lekam. En svart lekam absorberer alt lys som treffer den. Når en slik lekam blir varmet opp, vil den sende ut stråling i alle bølgelengder. Vi kaller den grafen som en svart lekam har, for en perfekt kurve. Sola og mange andre stjerner har en tilnærmet perfekt kurve. Høgda på grafen viser intensiteten ved ulike bølgelengder. Det er en klar topp i spektret. Bølgelengda der grafen har sin topp, kan fortelle temperaturen til lekammen som sendte ut strålinga. Temperaturen finner vi ved å bruke følgende sammenheng. Lambda max er her bølgelengda ved maksimal intensitet gitt i nanometer. Vi kan se på figuren vår at her ligger toppen ved ca. 500 nanometer. Dette setter vi inn i formelen og finner temperaturen til lekammen dette spektret stammer fra. T er lik 5796 K. Noe som stemmer godt med temperaturen til sola, 5778 K. Spektret kan fortelle oss hvor fort stjernene rører seg. For å forstå hvordan, må vi først kjenne til dopplereffekten. Dopplereffekten forteller hvordan bølgene fra et objekt som rører seg vil ha ulike bølgelengder. Dette går på om objektet rører seg mot eller fra deg og farta til objektet. For å studere dette fenomenet skal vi se på bølger fra et punkt som først står i ro. Ringene representerer bølgetopper. Som man kan se er bølgetoppene like langt fra hverandre. Dette er et stillbilde. Vanligvis vil bølgene holde fram med å breie seg utover slik som her. Dersom punktet flytter seg til venstre, vil toppene komme nærere hverandre på venstre side og lengre fra hverandre på høyre side. Vi kan se på hvorfor det blir slik. Først sender vi ut en bølgetopp. Punktet hvor bølgene blir sendt fra flytter seg litt til venstre. Deretter blir neste bølgetopp sendt ut. Her kan en se at på grunn av røsla er toppene nærere hverandre på venstre side. Dopplereffekten blir brukt til å avgjøre hvordan stjerner rører seg. Vi skal se på et eksempel. To stjerner går i bane rundt hverandre. De er omgitt av den samme atmosfæren og har i utgangspunktet samme absorpsjonslinjer. Sett fra jorda vil de to stjernene som rører seg i sirkelbane, gå enten mot eller vekk fra jorda. Vi tenker oss at vi er på jorda og skal måle lysspektra som kommer fra de to stjernene. Vi vil da registrere to ulike spekter. Et fra stjerna som flytter seg vekk, og et fra stjerna som flytter seg mot jorda. På grunn av dopplereffekten vil bølgelengdene forskyve seg sett fra jorda. Absorpsjonslinjene vil også forskyve seg. Lyset fra den blå stjerna som går vekk vil få lengre bølgelengder, og på grunn av det vil absorpsjonslinjene gå mot den røde enden av skalaen. Og for lyset fra den røde stjerna som kommer mot jorda, vil absorpsjonslinjene gå mot den blå enden av skalaen, fordi bølgelengdene blir kortere. Ut fra hvor mye absorpsjonslinjene har flyttet seg, kan vi rekne ut banefarten til stjernene.
Absorpsjons- og emisjonsspekter kan fortelle oss om hva for stoff en stjerne eller en gass i værsrommet satt sammen av. Fra intensitetsspekteret kan vi finne temperaturen til stjerner i værsrommet, og ved hjelp av dopplereffekten kan den rekne ut hastigheten til stjerner og hele galakser.